I dag så skal vi ta oss en tur til Balløya, nemlig England. For der var jeg og besøkte Steffen Iversen. Steffen Iversen fikk vi ikke oppleve så lenge her på Lerkendal stadion, for han var så god at han ble solgt til Tottenham allerede som 19-åring. Når jeg var over og besøkte han, så var det definitivt en 19-åring vi møtte. En som plutselig bodde alene borte fra mammaen sin, og det største møblet i huset han er. Hva tror dere det var? Selvfølgelig var det TV. Fløtt, ok. Nå skal jeg få se London. Det er første gangen min, faktisk. Her har vi viktigste møblet av Steffen Iversen. Lærer mye av vannflaten din, ikke? Gjør det, ja. Ja, da. Hva da? Det ligger rundt her. Den Marco var barnen din. Mange nordmenn har London som sin favorittby. De reiser over hit for å shoppe, se på musicals eller rett og slett kose seg en lang helg. Og så har du jo dem som reiser over for å se på fotballkamper. For nesten 5 år siden så dro det en ung gutt som het Steffen Iversen fra Rosenborg til London for å spille fotball. Og jeg er jo litt spent på hvor det har gått med han Lich Ivers i store London. Til Steffen Iversen, 3-2 til 2. Steffen Iversen sørger for 1-0. Iversen er godt slag på White Hart Lane i kveld. Skåret. Og ballen i beina på Steffen Iversen som gjør alt riktig. Og etter 76 minutter. 38 minutter ut i første omgang avgjør Vesle Iversen. Ja. Her oppe bor han altså, han Steffen. Når jeg sa at jeg skulle komme hjem til han og filme, så sa han «Dæven, jeg må rydde opp, altså!» Om han har ryddet opp, det må jeg finne ut av. Ja? Ja? Hvordan er det du har det til? Ja, du har jo vært oppe og ryddet. Jeg har alltid ryddet, ja. Du sa du må være rydd før jeg kommer. Nei, det sa du. Det er faktisk alltid ryddet her. Ja, skal vi se. Oi, se her. Ok, kom og se. Her var det mye. Han har cola, og han har vann. Vann i bøttevis, og Red Bull. Og så har du da noen pålegg. Nei, det er gutten sin! Hamburger, yes! Bra, Steffen. Den er brukt litt. Mikrobølger. Ja. Brukt. Ja, ja, Bente. Du trenger ikke å kjøpe noen nye kasseroller til han i hvert fall. Det trenger han ikke. Bente er da mora. Ja. Så ikke begynner å følge. Spisebordet det er da med andre ord ikke brukt så veldig mye. Jo, det blir brukt ganske ofte det også. Ikke til mat? Jo. Ja, ja. Hvor er det ferdig å kjøpe sånn take-away? Ja. Men her har vi da det viktigste møblet. Det her er viktigste, ja. Her har vi det viktigste møblet til han Steffen Iversen. En liten TV som han har fått tak i. En plass til hele meg inni. Nesten større inni. Ja. Hæ? Det var viktig. Kjører jo alle å ha noe å se DVD-en på. Her har vi favoritten hans da. Tarzan. Ta flere filmer. Volt ikke, ja. Men hva er det du har en sånn enorm samling med DVD-filmer for? For at hvis jeg går og leier dem, ja. Så ender jeg på å betale mer enn hva det koster å kjøpe dem uansett. Kan man levere dem tilbake, så da får jeg ut at det er bedre å kjøpe dem. Er det det som er hjørnet ditt? Nei, det er mitt hjørnet. Der er sjanseløst. Fjernkontroller. Her ligger fjernkontrollene og alt skal. Det er litt godt, hæ? Nå skjønner du hvorfor jeg slapp av veldig mye. Nei, Steffen er en utrolig blid og hyggelig fyr. Og en positiv fyr. Og god fotballspiller, naturligvis. Og en rotekopp. Han er den eneste. Han mister en mobiltelefon i uka, tror jeg. Han har flaks på golfbanen, han har flaks på poker, han har flaks i alt han tar i. Alt han tar i blir til gull. Det irriterer meg litt, men ellers er han en meget hyggelig fyr. Så har han jo fått Norges største snusløpet etter hvert. Det visste jo ikke jeg at han hadde. Så det er tydeligvis alt for lite å gjøre bort i London. Steffen har jo denne her litt uvørende kastet seg inn i det stilen, og faren Odd sa jo at en god spiss skal være skadet minst 2 måneder i året. Og Steffen lever jo opp til det da. Du får huske i 96 etter vi har slått Milan. Så for du hitet, og da var det en spiller som heter Jørgen Klinsmann som hadde sluttet her. Og du tok over nummer 18. Hvordan var det? Nei, det var en stor deal for Tottenham at jeg skulle få 18 og liksom, ja, ta over etter hånda. Liksom. Men ja. Jeg ville helst ikke ha 18, jeg ville helst ha nummer fra 1 til 11 i hvert fall. Så, men nei, det var, de
det var jo lite press på grund av för det var det sammanlignat med när jag kom hit och för jag var ju blond och höj och så det var ju han och så sprang och likadant så allt var likadant så sånn samma regler om som jag sånn som jag hade med om farsan. Nu står vi här Steffen. Bak oss har vi Tower Bridge. Ja. Nu tänkte jag att du sen du har varit här I 5 år skulle visa mig London. Hur vi ska gå? Ja, det var här jag har varit då. Tower Bridge och Tower London. Ja. Det är blåsat där vart. Är du kunnat du känt? Jo, jag vet ju hur allt ligger nu. Ja. Men jag har inte varit så mycket satsing på mig. Det är jag. Jag har varit en gång med brorsan när han var där. Ja. Jo, men när folk kommer på besök, du får ju mycket besök från Norge och sånt. Är det sant du måste ta dem med runt omkring och visa dem London? Ja, sen dem ut för han går själv, det orkar jag. Ja. Jag menar inte byn att ta men det är kedligt alltså. För gå och se på samma det hela tiden varje gång. Ja. Ja, men hur ser det här? Hur är vi går här nu egentligen? Det här heter Shad Thames. Det är då ja, hjärtat I London ligger här. Jaha. Rätt att där du bor. Ja. Där bor jag. Men hvem du sammen med oss når du her? Hvem jeg sammen med? Nei, jeg tenker på venner. Nei, skjønner jeg det? Nei, jeg har blitt sent med noen norske som bor her. Da. Jeg har blitt gode kamerater med dem. Og, for jeg litt sånn som ja, Ian Walker og Anderton. Anderton bor jo rett over her, så vi blir jo nesten nabo. Så det dem du liksom har litt kontakt med, hvis du... Ja, og Andreas Lund da. Han bor jo ikke så langt steinkast I det her kastet. Men han spiller jo I første divisjon. Ja, det sant. Det ikke akkurat det samme blir det samme affær som han også. Det en ting som har irritert meg siden I sommer, Steffen, og det den her elendige golfmatchen vi hadde nede I Belgia. Der du hadde sånn flaks, og alt var imot meg der du vann. Altså, han Steffen dårligere enn meg. Han har høyere handicap, som vi sier I golf. Jeg hadde bare ett handicap på to bein ifra Bergen. Yes! Kan du si yes for? Jo, hva det min? Har han aldri skjedd golf for han, David? Vatnet, han jo helt hjelpeslig. Du skjønner jo hva jeg sliter, men det jo ikke rart å lede. Steffen demonstrerte balltalent. Strålende, Steffen. Å, rett I sandhaugen igjen. Synd, synd, Mini. Her må vi hente alt selv. Ja, ja, nei, du holder deg I. Du holder deg på sanden. Hent bilen, du. Best når det gjelder. Bil. Hent bil. Best når det gjelder. Åh, herlig, Steffen! Yes! Matchvinner igjen. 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 Det var ikke vanskelig på tannet. Nå vil jeg ha revansj. Derfor har jeg tatt deg med ut her på golfbanen. Jeg tenkte jeg skulle utfordre deg nå I 4 hull. Og den som vinner I dag, han den beste golfspilleren. Det greit? Jeg blir våk over igjen, ja. Så det helt ordentlig for meg. Oi! Nydelig. Men litt langt til høyre med. Bra. Skal du ikke ha noe mulig enn du, tenker jeg? Ja, nei, jeg vet ikke, så sånn at jeg opp her. Ja, god treff med den jeg midt I fairwayen, den. Trenger ikke du duller, da. Du ikke litt redd for at du blir litt sånn ensporet når du ikke har så mye annet å sysselsette deg med enn bare fotball og avslapping? Lærer mye av avflatning, så. Gjør det, ja. Ja, da. Ja, hva da? Nei, det ligger gjemt I det her. Du litt steikende skottgjent. Nei, men sånn... Nei, det kan bli sånn ensformig til tider, ja. Det blir veldig mye slappet av sånn, og... Det blir veldig mye TV-titting, da, og DVD og sånn, men det... Det går nok greit, da. Du har nå fornyet kontrakten, du har 3 år til. Men det England blir at jeg ferdig før jeg reiser hjem? Nei, jeg har lyst til å... Og kom til litt varmere strøk, det har jeg. For etter jeg ferdig med 3-årskontrakten nå I Tottenham, så tror jeg ferdig med England I hvert fall. Du mye på nettet for å følge med hjemme hva som skjer, og sender du mye mail og sånne ting? Ja, dårlig på mailen da. Ja. Men leser avisene hver dag og sånn på nettet, og ja, prøver å få med seg mest mulig av det som skjer hjemme. Jeg ligger bare 30 meter foran meg. Et eller annet må ha vært en voldsom vindkule å bli lufta, for han Steffen jo 30 meter foran meg på driven. Ser dere han, eller? Ja, jeg ligger fortsatt 20 meter foran, så det går greit, jeg vinner. Se her, da! Er det her som favoritt, Islam? Nei. Det her du tar gjestene og kommer ut av Norge. Når du da spiller fotball, og ser på TV og video, og ikke gjør noe annet, hva skal du gjøre etter du ferdig å spille?
bare slappe av. Nei, så langt hadde jeg tenkt det da. Og forhåpentligvis er det noen år igjen da, før den flytter. Jo, det er klart. Altså, det er jo sikkert kanskje 8 år før du flytter hjem til Norge. Altså. Men er det ingenting spesielt du har tenkt på som du har lyst til å gjøre når du er ferdig? Nei, egentlig ikke. Jeg har ikke kjørt alltid for at du kommer til å hjelpe med fotball da, på en eller annen måte. Men, ja, det vet jeg ikke. Men etter jeg er ferdig, så blir jeg hvertfall slappet av litt av syng først. Ja, for du har jo et sånt stressende liv, det skjønner jeg jo godt. Ja, jeg må færre oppleve litt etter å reise litt. Og... Ja, men lyst til å reise, altså, reiser ikke du? Nå har du jo reist siden du begynte å spille fotball. Ja, du får et opplevelse mye når du reiser med fotball. Og det blir mest sånn å sitte inn på hotellrommet og spille kampen, og så færre jeg igjen. Og det blir ikke det samme som å slappe av og ha ferie. Ja vel. Ah, sigar. Ah. Da har vi 6 på Jakobsen og 6 på Iversen. Det har jo vært litt artig det med å ha truffet den ballen. Jeg ligger på fairwayen ennå. Ja, fortsatt 3 slag igjen til mitt første. Nå tror jeg at dere skal gå hjem. Ser du banen min fra meg, mine? Det mitt første slag på the way. Er det det, ja? Ja. Ok, skal vi se om jeg klarer å komme 10 meter nå. Blir det ditt tredje, eller kanskje nå? Blir vist det. Ja, det er bedre. Rett i bunkeren, kanskje. Hvor har du lyst til å reise? Er det noe spesielle? Ja, litt i USA i hvert fall. Jeg har lyst til å ha vært der et par ganger, men... Hvorfor akkurat til USA? Nei, USA er gjennom USA. Det er jo der alt skjer, ikke da? Nei, men... Hva er det noe spesielt du skal oppleve der? Venice Beach og... Ja, Baywatch? Ja, litt sånn. Litt Hawaii og litt av hvert, egentlig. Nei, så... Må innom de mest hotte plassene, da. Må innom Las Vegas, selvfølgelig. Vi skal hjem ut i sommeren, da. Så, ja. Da var jeg jo i Miami. Det er jo veldig fint. Så har jeg lyst til å fære til Australia, ikke minst. Og, ja, mange plasser. Det blir mye reising på unge i versen, da. Det skal, ja. Men da er du ikke så ung lenger. Nei. Men det kan jo være det at når du da kommer hjem, la oss si 34 år om 10 år, da. Så kan det være at du har kone, så har du 2 barn, skal du kjøpe stasjonsvogn, skal du ha hund, og... Da kan du ikke fære å reise. Nei, det er sant. Det er sånn at man er nødt til å ta rett etter den er ferdig med fotball, da. Forhåpentligvis får vi vente litt med kone og unger. Så du skal ikke ha kone og unger altså, før om 10 år? Jo, det er veldig vanskelig å si. Først må vi finne rett, da, ikke sant? Og... Jo, det er sant. Og vi prøver å finne ei og ikke alle. Ja, sånn er det da, heldigvis. Nei, men ikke sant? Det er jo realistisk å tro at du har funnet deg dame og unger til den tid. Det er det. Men, det er vanskelig å si, men da må jeg nødt til å si fra Thea at det, når jeg er ferdig med fotballen, skal jeg ha det året mitt og reise litt. Du skal ha i ekteskapskontrakten, ja, så står det at... Ja, det finnes jeg i det, da. Ja. Ja, det var vel ikke akkurat det vi kaller en grintreff. Ikke si det, da. Ikke si det, da! Herregud, altså! Hæ? Ah. Det er gøy! Det er kjem. Hæ? Oh, det kokte inni meg, og jeg tenkte å få lettet på trykket. Jeg dro ned til Hyde Park og Speaker's Corner. Åh, det er ikke noe, så jeg blir så eitrandes forbannet at det er mulig å ha sånn inn i hampen flaks, altså. Han er Steffen Gullhår Iversen, altså. Jeg spiller jo golf som et kveitøv. Jeg fortjener... Hei, dere! Er dere interessert i golfkøller? Vil dere ha noen golfkøller? Dere skal få dem til meg. Nei, jeg betaler dere hvis dere tar dem med dere. Ta med dere golfkøller! Et kveitøv! Er det sånn at du alltid har vært et balltalent? Ja, sånn fotballmessig. Ja, egentlig. Det... Ja. Sånn, helt på med meste som har med ball å gjøre, da. Bordtennis og billiard og bowling. Og. Ja, til og med håndball har jeg spilt. Ja, men da er du sånn bra i alt, er du ikke det? Ja, sånn tålig. Liker aldri å tape, da, så... Ja, men det er jo snart... Prøv å oppføre deg om du taper i golf nå for deg. Ja, men det ser ut, så det er ikke noe for meg, så...
Så du må oppføre deg når du tapper igjen? Ja, jeg husker jo her i fjorsommer så hadde du altså 28 i handicap i mai, og når vi kom da ut i juni så hadde du 18. Ja. Det er jo ganske bra det. Ja, nei, det gikk veldig bra. Spilte jo golf hver dag nesten i to måneder, så... Ja, Steffen! Nå skal vi få se London! Nå skal vi få se London. Hæ? Det er første gangen min nå, faktisk. Ja. Tenk deg, har du bodd i 4 år, så måtte jeg komme en nordlending for å få deg med for å se London. Ja, brorsan klarte nesten da. Han fikk meg med på Tower of London. Det eneste jeg har vært på utenom... Ser du det? Ja. Siden du har altså, en far som har vært en av Norges beste fotballspillere, blir det sånn at man som liten føler et press at man skal bli god, eller... Hvilken betydning tror du det har? Nei, jeg har aldri følt at jeg hadde noe press for å bli god. Jeg har alltid spilt fotball hele tiden, og alt har vært fotball for meg hele tiden, og til og med skurka skolen en par ganger mindre, men det måtte sitte av mamma. Men, så det har vært veldig mye fotball altså, gjennom morgenen. Tror du det har vært en fordel for deg selv med at du har hatt en far som har vært så kjent, at du selv har pushet deg noe videre, eller? Nei, ikke sånn at jeg tror jeg pushet meg noe selv videre, men det har kanskje vært litt enklere for meg å få komme til riktige klubber nå, sånn som jeg gikk til Rosenborg, og så visste de meg for at jeg var... Ja, sønnen til faren min, som alle sammen egentlig er. Så det har hjulpet meg litt, det, selvfølgelig. Da er faktisk du, om ikke jeg tar helt feil, 4 slag foran meg. Og vi skal nå på et par 4-hull. Ja. Det vil si at du må gå på 8 og jeg på 4 for å komme likt. Ok, jeg må innrømme, da har jeg ikke så voldsomt trua på det, altså. Du må alltid ha trua min i. Ja. Det jeg har mest trua på, det er at du slår deg helt bort. Sånn at jeg har en mulighet. Nei, jeg må sikte litt borti der. Jeg må ikke slippe å havne langt ned der. Har du sett, ass? Var han på grien, eller? Hva skal jeg si? Han klinte den 230 meter midt i fairwayen. Og 20 meter da, med driveren. Nå ser du, hvis du ser langt bort der, så er det en hvit prikk. Nei, det er synes nesten ikke. Jeg bare gir meg, Steffen, for du slo 230 meter, og han ligger midt i fairway. Jeg beklager. Sånn skal man ikke gjøre, men det er viktig å vise følelser også i golf. Ikke sant? Der ligger det, ja, faen! Bra du sa faen, kan vi ikke bruke det. Der ligger det, ja, Minni! Kan vi klippe hårene, ikke sant? Herregud! En ting som fotballspillere aldri snakker om, men som alle lurer på, det er det her med penger. Ja. Hvorfor er det sånn at dere aldri kan fortelle sånn cirka hvor mye dere tjener? Hvorfor skal dere la avisene hele tiden spekulere hva dere tjener når det er feil? Nei, jeg synes ikke at folk har noe egentlig med hvor mye vi tjener. Det er sånn som jeg føler, og da får noe hele avisene spekler i det de gjør. Og jeg vil si at 99% av alt det som står i avisene, akkurat lønningene, tror jeg er feil. Men hvor mye tjente du første kontrakt med? Det kan jeg jo si, for er jo, den er jo... Den er jo gått ut, og... Ja. Ja, bare for å gi folk en viss forståelse av sånn cirka i Norge hvor mye en fotballspiller tjener. Da første kontrakten min, så tjente jeg vel rundt en 28 millioner i året. 28 millioner i året, ja. Og da betaler man 40% skatt. 40% skatt, ja. 40% skatt og sånn. Kan vi si at det vil variere fra en 5 til 15 millioner på spillere i England? Ja, tenker vi på alle spillere. Ja, sånn norske. Ja, mellom... Ja, vi kan si mellom 5 og... Oppover. 5 og over 5. Ja, vi skal ikke nevne noen navn. Han gikk ikke på den der. Da er det vel han selv som har den høyeste lønnen av de norske her borte. Men, hvordan er det da å være 22-23 år og tjene så mye penger? Ja, det er jo greit det da. Ja. Kan jo klage egentlig. Føler du
noe ansvar at du må passe på, eller er det litt sånn? Nei, det er overhodet ikke. Shit, sånn som mange tror at det kan bli når du tjener såpass mye penger. Men må huske på at fotballkarrieren er ikke veldig lang, det vet du kanskje du. Ja. Som er verdig. Så vi må nok ta vare på pengene vi tjener nå. For når du bor i London og når du spiller fotball og tjener såpass mye penger som du gjør, så blir du på en måte vant med en litt annerledes livsstil enn hva du har kommet til å gjort hvis du har vært hjemme også. Og det er viktig at du tar vare på pengene dine, så du har nok penger til det ferdig. Ja, hvordan gjør du det? Altså, du klarer jo sannsynligvis ikke å bruke engang hvis du har prøvd. Men hva gjør du med dine penger? Altså, du lever ditt liv, men det som er til overs? Det sender jeg til en økonomiforvalter som jeg har, som passer på pengene mine for meg, og forvalter dem rundt. Og passer på at de vokser, sakte men sikkert. Ja. Ja, det ligger jo ikke mye mer i sånn, ja, kanskje litt lenger opp. Hva har gått så langt tilbake, da? Du har en mark over banen din! Her, tilfeldig vann. Det er ikke noe tilfeldig vann, nei. Skjetprat! Det er da det! Hva er det ikke? Ja, gjør sånn her! Og det pipler vann rundt skoene mine, ser du det? Skjøt, ja. Jo, jeg gjør det. Da kan du lov å droppe den. Og juks litt av, bare juks, det går bra. Det er viktig. Det er utrolig viktig å kan reglene. Jeg kan jo tjene en god del slag på. Se han da. Hæ? Å? Det var jo så flaks, vet du, at det er jo... Hæ? Hæ, ja. Jeg putta mest derfra, Mini. Er det sånn at når du er ungkar og spillemann, tjener så mye penger som du gjør, blir det lett å leve et playboy-liv? Mange tror vel at det blir lett. Det er sikkert lett å gjøre det også. Ja. Men jeg tror at de fleste, i hvert fall sånn som jeg kjenner nordmenn, at de har vett nok til å unngå det. Ja, og du unngår det? Jeg unngår det. Passer klubben på dere? Følger de med på litt hva dere gjør eventuelt utenfor banen? At dere ikke er på pubber og diskoteker midt i uka? Og... Ja, de passer på litt, gjør de. Og det synes jeg absolutt de skal gjøre også. Det kan jo hende. Det har jo skjedd her i England med mange spillere, heldigvis ikke norske spillere, som har kanskje ødelagt karrieren sin på grunn av akkurat det der. Og det tror jeg er viktig at klubben tar litt ansvar der. Ja. Men er ikke det lov? Altså, når man tjener så godt, å være litt, altså, misforstå meg rett, litt playboy. Altså, må jo være lov. Altså, for deg som er alene, ha en fin bil, flott leilighet, gå litt på byen og møte Brad Pitt og litt sånn. Jo, selvfølgelig er det lov det, men til en viss grad. Jeg synes ikke det skal være det 24 timer av døgnet, men av og til så kan du være litt playboy, og det er jeg litt enig i. Ja, for det er jo litt, altså, ikke sant? Du er Steffen Iversen, spiller på Tottenham og litt sånn stjerne. Og du får møte, du har jo møtt noen stjerner, du var på et diskotek, ikke sant? Hvem møtte du deg? Jeg har faktisk vært veldig heldig. Jeg har møtt veldig mange stjerner, faktisk. Jeg har møtt Brad Pitt, Will Smith, møtt Madonna, Guy Ritchie. Jeg har møtt faktisk ganske mange. Det har vært veldig heldig. Og Mini Jacobsen. Og Mini Jacobsen, ikke minst. Litt baron. Haha, trær! Nei. Åh, da var han heldig. Åh, oppe i buskasset! Han satt han seg fast i buskasset. Ja vel. Da er vi altså på siste hullet. Han Steffen lå fire slag foran meg før vi begynte på hullet her. Steffen ligger nå på green på to. Jeg har slått tre slag, og min ball ligger altså oppi der. Dette kan kanskje minne om et lite gjøkegg som ligger oppi et gjøkreir. Og her står gjøken. Fløtt, ok. Fem, Steffen. Du skal ha det. Vi har fire. Da er det med trist hjerte å innrømme det at... Steffen! Du er den klart beste golfspilleren av meg, da. Det har jeg sagt hele tiden. Jeg bare vil benå deg. Og håper jeg får dine gudegaver innenfor golf. Jeg skal lære deg, så ikke vær i. Og det bør jeg få i en svarte stor fart, altså. Jeg er knust. Ja, det er det. Rett og slett.
Igjen vil jeg påstå. Igjen. Jeg håper ikke jeg ser deg mer. Come on, Bakke! Do something! Come on! Jeg må gå til far din etterpå og si, Svein Bakke, nå tror jeg du må snakke med sønnen din. Jeg skal vise deg byen jeg bor i. Og så? Vet jeg du blir glad i. Det er kona din som skal hjemme alene om ungene i et år! Jeg greier meg!